Jens Knut, det rigges til seriestart for Bærum Sportsklubb også, etter en lang helg med venting. Hvordan blir det å komme i gang? Det blir deilig. Det har vært en lang vinter med små utfordringer både med snø og bane. Nå er det godt å komme i gang. Første sesongen du tar Bærumsroret fra start og ikke komme inn i midten av sesongen. Hvordan blir det å lede A-laget fra første serierunde? Det har vært morsomt, utfordrende, og så er det jo selvfølgelig litt spesielt, så er jo klubben min, så vite at man har så mange, at man styrer så mye av utfallet selv, det er litt tøft og litt uvant. Vi skal snakke litt om sesongoppkjøringen. Vi har vært med på Obos Supercup i år, som har vært et utrolig kult tilskudd til treningskampene. Hvordan synes du det har gått? Obo Supercup var jo et superprodukt som gjorde at vi fikk mulighet til å spille for noe. Ikke bare være der og ha treningskamper. Det var med... Vi var opp og ned i prestasjoner, men også det gikk på både vi slapp til mange unge gutter og prøvespillere. Konseptet er superbra, og er totalt sett fornøyd med prestasjonen underveis. Ja, vi har altså hatt et par andre treningskamper som ikke har vært Obo Supercup. Blant annet Tromsdalen, hvor vi slo de her, og Lørenskog generalprøven, så... Er vi rute til seriestart? Det er vi absolutt. Vi hadde to kjempegode kamper, en mot Tromsdal og en mot Lørenskog. To vanskelige motstandere og viser at når vi presterer på topp, så kan vi henge med og vi kan slå de fleste. Så vet jeg at du har vært ute og scoutet et par av lagene vi skal møte nå, både på torsdag cupen, Ullern og... Det var vel også en liten tur i Asker i helgen, var det ikke det? Så på Asker mot Åssiden. Det var en kjempefin tur ute på Føyka og hadde en fin omgang sammen med Rolf Magne Valstad. Så det var spennende, og Asker er et godt fotballag som kommer til å henge helt med i toppen. Hva kan du si om nivåforskjellen på Postenligaen og Norsk Tipping? Ja, det største er jo tempo og ferdighetsnivå. Det er litt mer knokler i Norsk Tippingligaen, men det er veldig mange gode fotballspillere her også. De gutta som starter i dag, de er klare til å gå rett i struppen på KFA 2? Ja, nå stiller vi nesten fullt lag i dag, så det tror jeg er bare vi kjører og skal gå ut til 100 og øke derfra. Masse lykke til, Knut. Vi gleder oss til seriestart. Klokka 7 i dag på Ajax Arena, KFA 2. Bare ta turen. Takk skal du ha. Bare ta turen.